Hei og folkens, over internett, og velkommen tilbake til en ny episode med Cube Director's Cut. Det er en uke siden sist jeg har spilt nå, så hvis vi får flere sånne oppgaver jeg må løse, så kan jeg være så ganske stor, men jeg er litt usikker på det. Og det virker jo som at kuben vil, det er romstasjonen eller meg under bakken, vil se ut til å brenne meg opp her nå, for det er ganske så kaotisk her. Så jeg bare går videre og finner ut hva som skjer. Ja, det er sånn lag, det er ikke noe jeg kan unngå. Sektor 7 completed operasjon. You knew the second you woke up here. I know you knew it. Our fingers are crossed behind our back. Don't listen to him. He's crazy. He's lying. I don't know. Get in the shuttle. Og et valg her nå, kanskje. Skal vi se el... Jeg håper ikke det er tid, så jeg har lyst til å se litt muligheter. Ja. Er det noe jeg kan gjøre her? Det er det jeg er nysgjerrig på, annet enn å gå inn i denne boksen her. Jeg ser jo ikke noen andre muligheter. Hvis det er noen som har spilt dette, så vet de det. Så fortell meg, for nå går jeg inn i boksen her og ser hva som skjer videre. Det er på sent. Shit. Please don't leave me. Oh boy, vær lite av fokus skal jeg få lov til å se. Spiller vakkert, det er ikke noe gøy til å se når det er så blurry. Please. Please. Ja, dette er åpenbart helt på slutten av spillet. Jeg skulle ha... Tatt dette her fra forrige episode. Dette er Mission Control. Damn, det er godt å se deg. Vi har noen spesielt på linjen for deg. Det er meg. Oh my gosh, du er ok. Jeg visste du ville gjøre det. Jeg visste du ville, men... Just kom hjem nå, ok? Please, just kom hjem. Ikke i verdens rommet, allikevel. Vente litt. Jeg trodde virkelig trodde på at det var han fyren som snakket sånt. Wow. Jeg er funnet, og samtidig låst ut i verdensrommet, kan man si. I livet, vi ikke får proof until it's done. Det er hvordan humanity achieves great things. By having faith in the possibility of good. Og det er sånn at han mann vi snakket med, ikke var menneske, eller data. Og maskinlaget av mennesker, men alien eller noe sånt i denne kubemaskin. Oh boy. Så jeg altså uansett veldig fascinerende spill, grafikkmessig ganske enkelt, men utrolig flott. Det er en sånn historie i det. Samtidig oppgavene,
veldig imponerende. Begynte enkelt, så ble det mer avansert. Litt for, til slutten ble det litt veldig vanskelig for min lille hjerne, men jeg klarte å komme gjennom det. Det synes jeg jo i seg selv imponerende. Og der var slutten. Bare 5 minutter inn i recordingen, så vi faktisk på veis ende her nå. Ny prestasjon. Finale. Ja, finale. Det høres veldig norsk ut. Men det er jo sikkert også, men det er jo egentlig et engelsk spill. Det burde egentlig vært på engelsk nå. Marshall. Står jo bak dette der. Ja, hvis det er noe mer video eller noe sånt etter denne her vignetten, eller hva jeg skal kalle det på, denne slutten her, så skal jeg vise det. Det var vist ikke noe mer etter denne rulleteksten, ser det til. Så... det er en veldig flott spill, altså, det er ingen tvil. Jeg har jo sagt det da, på slutten. Så, vi skal nå ta og avslutte denne serien her. Jeg har ikke tenkt å ta og spille de her bonuslevelene. Slik jeg så var det i alle fall 2 bonuslevel, en på begynnelsen og en nærmere slutten. Vet ikke om det er noe flere enn de. Nå satt, så skal vi nå ta og avslutte Cube-serien. Så, hvis du er ny til kanalen, så må du selvfølgelig abonnere. Trykk på tommelen opp. 5-6 minutter lang video. Eller noe rundt om der. Så må du dele med venner og kompiser, og så snakkes med folkens til neste gang. Hei ho!